pappeske! Ku! Nella! Har du blyantene og pappeskene klare? Jeg har den her. Og den skal bli til en ku. Nei, det er en sau. Vi lager en ku. Ja, vi lager en arbeidstegning, tenker jeg. Logg igjen og lim igjen klappene på esken før du begynner å jobbe med den. Da tegner vi. Hva trenger vi for at en eske skal ligne på en ku? Jo, et par øyer, en nese og en munn, fire ben, hjul, ører, horn og kuflekker. Hurra, en ku! Først flytter vi tegningen over på esken, en side av gangen. Vi starter med øya. Så kommer den store, runde nesa, og den fortsetter rundt på den andre siden. Under den kommer munn med tenner og underleppe. Inne i nesa tegner vi på to nesebor. På hver side av ansiktet finner vi øra. Og på toppen finner vi horna. Det ene benet tegner vi nederst på den ene siden, og det begynner på forsiden før det forsvinner rundt på siden. Over der tegner vi armen. Og på motsatt side tegner vi den andre armen. Det andre benet peker litt oppover. Og under finner vi et rundt og godt jur. Til slutt halen, og den er bak på esken. Da griper jeg den største tusjen min, og tusjer inn alle strekene med sterke, fine streker. Det er greit å bruke blyanten først, fordi da kan du planlegge kua som du vil. Og når du er fornøyd med strekene, tusjer du dem inn. Og sånn skal tegningen se ut når den er ferdig. Og da er vi klare for å male. Jeg startet med hvitt, fordi det ser så fint ut mot den brune esken. Se på den fine kontrasten vi får mellom den hvite malingen og den brune esken. Og det er faktisk det viktigste med fargelegging, at det er kontraster mellom dem. Så blander jeg en lun, varm oransje, som gjør seg bra mot brunfarven på boksen. Den setter vi først på nesa. Og så på jura. Da bytter vi til svart og maler inn hovene. Inne i neseboret og pupillene. Vi fortsetter med de mørkebrune kuflekkene og sprer dem litt utover hele kua. Du kan plassere dem hvor du vil, så lenge du synes det ser bra ut. Da bytter jeg en kua med en som er tørr og ferdigmalt.
Lekker! Noen av strekene har blitt malt over, så derfor frisker jeg dem opp igjen med en tusj. Se så fin den har blitt nå! Og da er vi klare for å... Kutte! Og da er vi klare for å kutte litt. Først må du få tak i en voksen som kan hjelpe deg. Så kutter dere rundt øra, nesa, armene og bena på den ene siden. Så på den andre. Og bretter dem ut. Til slutt tar dere horna. Jeg elsker å brette ut delene etter jeg har kuttet dem. Fordi da blir figurene jeg lager så levende. Først horna. Så øret. Nesa. Armen og benet på den ene siden. Så alt på den andre siden. Og så må jeg jo lime på halen. Der ja, midt på baken. Åh, nå er hun nesten som en virkelig ku. Så limer jeg på noen pappbiter for å støtte opp horna og øra. De andre delene greier seg bra uten støtte. Og så klemmer jeg den fast til den sitter av seg selv. Disse småbitene bidrar til å gjøre kua sterkere og få delene til å sitte på lenger. Den bikkja er ikke særlig pen. Det er ikke en hund, det er en ku. Ligner mer på en ape. Da ser vi det en gang til. Først tegner vi kua på esken en side av gangen. Først med blyant, så med tusj. Så maler vi kua i hvitt, oransje, svart og brun. Og noen streker må vi friske opp. Da kutter vi og bretter ut delene. Limer på halen. Og støtter opp horna og øra. Da er hun ferdig! Du kan også forvandle kua di til en bokhylle. Bare styrke opp den ene siden med papplate. Kutt bort den andre siden, slik at du kan sette inn hyller og styrk alle veggene med ekstra papplater. Samt plater i midten for å gjøre hylla sterk. Du, Box, har du noen andre ideer til hva vi kan lave? Klart! Du kan også bruke de samme metodene til å lage andre hyller, sånn som en krydderhylle fra en pizzaeske. Eller en strømpemark fra en gjeng med fløtekartonger.
heller en bang crash bonkers hylle for gærninger. Det ordnet jeg lett. Hei, sjekk kua mi. Og sjekk hylla. Onkel Bjarne på toppen. Med malekost. Det er bare så mange måter du kan bruke en pappeske på. Det er helt utrolig. Bare bruk fantasien! Bruk fantasien!